Vi på andre time om vi skulle egentlig prate om nett og Apache, eller HTTP og Apache, da var ikke kommet så langt. Vi har snakket om sudo, screen og nøkkelautentisering. Tenkte jeg at vi kunne fullføre nøkkelautentisering ved å ta en lynkjapp visning av hvordan man gjør det på Linux eller Mac. Så de som for å lage en nøkkel på Mac, så er det SSO Keygen. Og den, ja, nå tok jeg uten passord for at jeg gidder ikke. Sånn, da har du, ser du at den er opprettet. Hvis den hadde vært på Mac'en din, så hadde det vært i dokumentmappa di. Når det er på Linux nå, så er det i hjemmeområdet ditt der. Så det der er den private nøkkelen, og det er den offentlige. Den offentlige nøkkelen der, den skal du kopiere til serveren. Og på Linux og Mac så er det der, så, i stedet for den der markere den teksten, lime det inn, huske på hva filene heter og alt det der, så er det bare en enkel kommando. SSO copy ID. Og så sier du da ditt du har tenkt å kopiere den. Så når du da sitter på Mac'en din, så er det stud et eller annet nummer, at lpc et eller annet nummer, i molde.no. Da kopierer du den der nøkkelen i stedet for det vi gjorde i PuttyGen, hvor vi kopierte teksten, limte det inn og så videre. Så, ja, super, super smart. Så etter at du har gjort det, så må du starte opp agenten, samme som den der PuttyGen. Og da er det vanlig å gjøre det sånn som det her. Det her kan gjøres på litt andre måter på Mac'en din, knyttet til keychain som du har der og så videre, men hvis du bare gjør det i terminalen, så starter du opp agenten. Og så er det det siste steget som er når vi laster inn nøkkelen. Og det er det på en måte som du, det her tilsvarer å dobbeltklikke på den der på skrivebordet på Windows. Hvor hadde vi terminalen den der? SSO add. Da legger du til nøkkelen. Og siden jeg hadde lastet inn den nøkkelen uten passord, som vi ikke skal gjøre, ikke sant? Så sier den bare det. Identity added, bla bla bla. Så hvis du nå hadde gjort det der på Mac'en din, så kunne du da ha logget inn på serveren med stud et eller annet nummer, at lpc et eller annet nummer i molde.no. Så det er måten å gjøre det på. Så fra Linux til Linux, eller Mac til Linux, så er det her utrolig effektivt. Mye enklere enn det er på Windows. Og for de som synes at Windows er litt sånn tungvind, så pleier folk da å installere det som heter Sygvin, som gir deg et Linux-miljø på Windows. Men det er da såpass stort og tungt at det gidder ikke jeg anbefale. Det er helt fint å bruke Putty, sånn som vi gjør i forelesningen. Greit. Da skal vi ta litt teori. Og så skal vi vise litt eksempler, så det ikke bare blir prat. Så vi skal snakke om World Wide Web, eller det som vi egentlig anser for å være nettet. De andre protokollene som vi prater om er ikke sånn som vi bruker. All kommunikasjonen, om det nå er Messenger eller Snapchat, Instagram, eller en vanlig nettside, er selvfølgelig HTTP, det som er World Wide Web. Så det som får World Wide Web til å fungere, i tillegg til den underliggende internettet som er der, det fysiske nettet, som vi ikke prater om i det hele tatt. Dere ser nå utenfor rommet her at de driver og kabler, så vi prater jo ingenting om kabling og sånne ting. Vi tar det for gitt at det er et internett som gjør at maskinen er koblet sammen, og sånn at det er datakommunikasjon. Det går datapakker imellom. Det vi prater om, det er hvordan de pakkene ser ut. Hvilken protokoll som brukes for å beskrive innholdet. Og World Wide Web består av to ting. HTTP, som er hvordan det transporteres. Og det andre, det er standarden HTML, som beskriver hvordan innholdet skal se ut. Så når dere tar opp en nettside, for eksempel den her, i nettleseren din, så er det underliggende formatet der HTML. Så hvis du tar Ctrl-U, eller hvilket snarvei du vil, for å få se kildekoden, så ser det sånn ut. Sånn at det starter med en HTML-tag, og så kommer et head, og så kommer body litt lenger ned. Dette kommer jeg til å prate en god del om i web- og mediekurset på våren, og de som tar PHP-programmering.
I det kurset her så snakker vi ikke om HTML. Men det som utveksles over protokollen HTTP, det som sendes til folk, det er sånn som det der. Men når nettleseren får det der, så tolker den alt sammen, og så viser den den siden der. En par å huske da, det er to komponenter. HTTP, som er transporten, Hypertext Transport Protocol. Og hva utveksler vi? Jo, HTML-sider. Og det har ingenting å si hvor avansert nettsida de er, om den er dynamisk drevet, og det er masse JavaScript og underliggende fancy ting. Den grunnleggende komponenten er HTML alltid. Og så laster man inn da stilarkene, CSS og JavaScript som trengs. Men det bryr ikke vi oss om. Så vi skal snakke om HTTP, som er den utvekslingen. Og da er det immere lurt å prøve å skjønne hva skjer når du skriver inn en adresse i adressefeltet her oppe, eller hvis du søker. Så hvis jeg skriver db.no, Dagbladet sin hjemmeside altså, hva skjer da? Jo, for litt moroskyld så kan vi ta det sånn muntlig. Eller vi kan teste. Hva er det første som skjer? Når jeg trykker enter her nå, hva er det nettleseren min gjør? Nå tar vi en sånn åpen... Ja, der har vi et forslag. Du går rett til hjemmesiden. Ja, det gjør du, men hvordan kommer du deg dit? Du vet ikke hvor den er. Ja, der har vi et forslag. Ja, det var to bra forslag her, men det var en som han vet litt mer enn oss andre. Han vet at det første som skjer er at den navnet, tekststrengen db.no, må oversette til en IP-adresse. Internett vet ingenting om det navnet i utgangspunktet før du slår opp i DNS. DNS skal vi lære om senere, men det er helt riktig. Så som vanlig, og det har jeg sagt flere ganger, hvis DNS ikke virker, nada works. Så det nettleseren gjør, det er at den finner ut hvilken IP-adresse matcher db.no til. Og det her skal vi gjøre mange ganger på kommandolinja. Nå skal vi late som vi har nettleser, så da går vi til kommandolinja. Og så vet vi at hvis det er installert, så er det en kommando som heter dig. Den gjør DNS-oppslag. Og da får du en sånn lang... Dette skal vi lære mye om. Derfor så skal jeg gjøre sånn, og så skal jeg skrive short bak, pluss short. Så slipper dere å få så innmari langt svar. Så det der er IP-adressa til den serveren hvor hjemmesida til Dagbladet ligger. Det er rett og slett nummeret som du må bruke for å få kontakt der. Og så kan du tenke på, det her har jeg ikke gjort før, men tenk på det der som et sentralbord. Fordi at det nummeret der er ikke bare én hjemmeside som ligger på den serveren der. Potensielt så kan det ligge mange tusen. Så det neste som nettleseren da sier, det er at den tar kontakt med den der, og så lager den en forespørsel, helt riktig. Det er det som er HTTP. Og i den forespørselen så må du si fra hvem du skal hente det fra. Og det gjør du med host-headeren. Hvor du sier at host, cool, vi kommer tilbake litt mer, men bare sånn at dere får vite med en gang, host, colon, db.no. Du sier altså fra at denne personen eller den hjemmesiden skal jeg tak i. Så bare vær klar over det at en webserver, om det nå er Apache eller IIS, den har typisk ikke ett domene eller én hjemmeside. Den har mange, og derfor så må du oppgi hvem du skal ha tak i. Og så denne, når du skriver db.no, så tar altså nettleseren din, gjør et DNS-oppslag, får tak i det siffret der, gjør en HTTP-forespørsel til den IP-adressen, og husk på å si fra hvem man vil ha tak i, så han er host. Hva skjer etterpå da? Ok, du har sendt en forespørsel som vi skal beskrive, det er jo det som er HTTP. Hva skjer da? Du blir omdirigert i Dagbladet. Ja, det føles jo sånn, ikke sant? Men det som, hva er det serveren gjør, webserveren? Og den svarer selvfølgelig. Og den svarer rett og slett tilbake med litt stash øverst, som forteller hva det er, og så masse HTML-kode. Så i nettleseren din, så når jeg trykker der nå, nå ser du at den blir for utvidet til dagbladet.no langt også, så det skal vi ta senere. Men essensen er at den får tilbake HTML-kode som nettleseren viser. Så du sender altså en forespørsel etter at du har fått vite IP-adressen. Du sier fra hvem du vil snakke med, så får du et svar tilbake som essensielt bare er HTML-kode. Og dette er banalt enkelt, for alt sammen er bare tekst. Det er rett og slett bare som å sette seg ned og skrive tekst. Så det skal vi gjøre etterpå. Vi skal skrive litt tekst og gjøre det her på kommandolinja. Men vi kan godt lære litt mer om
om det her. Så vi har allerede sagt mye av teorien. At du sender en forespørsel og du får et svar. På engelsk heter det altså request og response. Og det er alltid greit å vite hva det heter på engelsk, sånn så vi kan google det. For det er litt mindre IT-folk som prater norsk. Så de her forespørslene, det er de vi på en måte må skjønne. Heldigvis så skal vi bare skjønne to av de. Så det er ikke så tøft. Men det forventer jeg at alle IT-studenter kan. Er de her begrepet kjent? Jo, nå har vi sagt Hypertext Transport Protocol så mange ganger at dere vet at det er navnet på protokollen som beskriver overføring av HTML-dokumenter. En URL, eller en URI, som det ofte kalles nå til dags. Uniform Resource Locator. Og hvis det er en I i stedet for, hvis det er URI, så er det Identifier. Det er rett og slett adressen som du skriver i nettleseren. http://domenenavn. Vi skal komme tilbake til det også. Forespørsel og svar, det er sånne naturlige begrep, ikke sant, som vi bruker. Det klarer vi å skjønne. Så det eneste her som kanskje er helt nytt, det er mime eller mime. Ja, for er det noen av dere som er så nerdet at dere sier en URL? Eller sier dere, hva sier dere, nettadresse? Har dere noen ord for det i det hele tatt? Link. Ja, det er fint. Men alle de der er jo ekvivalent. Men det fine tekniske navnet er en URL. Altså i standarden HTTP så er det beskrevet en URL som... Og grunnen til at vi bruker det begrepet er selvfølgelig at det er mer generelt. Det behøver ikke bare brukes til HTTP. Hva er det her MIME-greiene? Jo, det er noe som kommer fra e-post, som vi ikke har pratet om heller, men e-post var opprinnelig bare tekst. Veldig, veldig kjedelig. Alt var i begynnelsen bare tekst. Til og med HTTP, altså nettsider, var uten bilder til å begynne med. Det var tekst, du fikk lov til å ha farge på teksten. Det var liksom det du fikk lov til. Så kom det mer etterpå. Så det, for å kunne takle andre ting enn tekst, så måtte de ha MIME, som er rett og slett en utvidelse, så ME på slutten der, mail extension, og det andre det er multimedia. Så det er rett og slett en beskrivelse av alt annet type innhold enn tekst. Så det er et rammeverk for å beskrive innhold. Så vanligvis så har du plain tekst, det er bare tekst. Hvis du vil sende et bilde, så må du si fra at det er et bilde. Og hvordan gjør du det? Jo, du sier at det her som kommer nå, det er image, skråstrek og typen image. Image, skråstrek, PNG, image, skråstrek, GIF. Og alle de der typene kan du da definere. Så du har da PDF, alle de her dokumentformatene som dere kjenner til, de eksisterer i den standarden der. Hvis ikke vi hadde hatt det, så kunne vi ikke ha sendt noe annet enn tekst. Ja, skal vi ta den her URL-en? Bare sånn som vi har gjort det. Ja, vi klikker oss inn på en eller annen sak. Ja. Her er det en som er død, stakkars. Ja, så trenger vi ikke si echo eller. Vi kan bare ha den her. Og nå putter jeg den inn på kommandolinja rett og slett for at vi skal se den. Det er ikke for at jeg tenker å kjøre den som en kommando. Vi skal bare se hva det her er. Det her er en URL. Så den første biten her, HTTP, det forteller hvilket skjema som er brukt, eller hvilken protokoll. Eller scheme på engelsk. Så en URL, den består første komponent, det er hvilket skjema som brukes. Så når vi snakker HTTP nå, så står det HTTP der. Det neste er da et kolon og to skråstreker, som forteller at nå kommer domenenavnet. Så domenenavnet, det er rett og slett det som kommer frem til den neste skråstreken. Det er det som identifiserer hvilken server du skal spørre. Okay? Det kaller vi domenenavn. Det er det vi, når vi da bare oppgir db.no for eksempel. Resten etter den der skråstreken der, er en sti. Da egentlig, opprinnelig i gamle dager, så var det en sti på filsystemet til serveren. Du sa at du skulle hente den fila som lå, hvis du skal tolke det her direkte, så skal du altså gå til den mappa som heter kultur, og inni en mappe som heter melder at Karimov er død, inni en fil som har det der nummeret der.
I moderne løsninger så jo det her hentet fra en database, så det finnes ikke på filsystemet. Men opprinnelig så var altså det som fra den skråstreken der, en referanse til filsystemet. Nå blir den referansen til filsystemet oversatt til et oppslag i databasen. Og da, hvis dere tolker den her litt, så kan dere, hvis dere litt intelligente, så skjønner dere at det siste her, det ID-en i databasen til den saken som de har opprettet. Rett og slett. Så du kan vanligvis ta den her URL-en og fjerne mye av det andre og beholde bare ID-en. Det spørs litt hvordan serveren er satt opp. Men det er ideen. Kan vi gjøre mer med den URL-en? Jo. Vi kan sette inn et kolon der også, etter domenenavnet, og så kan vi oppgi et nummer, et såkalt portnummer. En URL er veldig generell, så den kan beskrive mange ting. Så hvis vi putter inn portnummeret bak, så kan vi fortelle hvilket port på serveren vi mener at den er. 80 er da standard. Så det er en ting som dere også bør vite. HTTP kjører vanligvis på port 80. Det er sånn som man vet. Hvis man har to webserver på samme maskin, Apache og Nginx, som er to kjente webserver, så må de kjøre på hver sin port. Begge to kan ikke kjøre på 80. Da vil du av og til si at den ene kjører på 80, og den andre kjører på 81. Eller av og til så kjører de på 80-80. Så vi kan jo ta den her nå da og se. Går det bra fortsatt hvis vi sier kolon 80 her? Ja, og siden det er standard, så tar den bare og tar den det vekk. Akkurat sånn som den viser ikke HTTP. Dere ser den, det bare slutter den å vise. Hvis vi nå prøver å si port, hvis vi er uheldige nå, så kjører den duplisert på port 81, men la oss prøve port 81. Nei, det gikk ikke så bra. Da ser dere at Firefox står her og connecting, connecting. Det er ingen webserver på port 81. Så her begynner dere kanskje å skjønne at det går jo an å, det som man kaller å probe en server, det går an å sjekke portene. Hvor er det? Selv om du ikke vet hva som kjører på en server, så kan du sjekke alle portene. Så kan du finne ut hva som kjører der. Det her kalles portscanning, og det er vanligvis kriminelle som gjør, men det foregår mye av det også. Så du må ikke tro for eksempel at det hjelper å sette opp en tjeneste på en annen port enn det den vanligvis skal, for at de kriminelle er jo heller ikke dumme, ikke sant? De sjekker alt sammen. Så da vet vi at Dagbladet kjører ikke på port 81. Er det mer vi kan gjøre? Jo, vi kan fortelle hvilket brukernavn vi har lyst til å koble til med. Og det her er jo favoritten blant de som prøver å lure oss til å gi pengene våre til kriminelle i Russland. La oss nå si at vi er kunde i Skandiabanken, så får vi en lenke på e-post som ser sånn ut. Skandia, klarer ikke skrive det da, men hacker.ru. Altså de fleste voksne folk som ikke har tatt IT-kurs vil si at dette er en perfekt lenke til Skandiabanken. Det starter jo med skandiabanken.no. Det må nå være Skandiabankens side, og så åpner du det opp, så ser det jo helt likt ut, for det er ikke vanskelig å kopiere et nettsted. Det ser identisk ut. Men det du faktisk ber om, ifølge det skjemaet her, er at du ber om å kontakte den nettsiden domene hacker.ru, for Russland da, i det tilfellet her, med brukernavnet skandiabanken.no. Hvis vi prøver det der nå, er det vel en viss fare for at hacker.ru ikke finnes da. Det ville jo vært litt artig hvis den fantes. Men nettleserne beskytter oss litt mot det her, for hva står det her? Du er på vei til å logge inn på nettstedet hacker.ru med brukernavnet Skandiabanken, og så er den, så de prøver å beskytte oss. Men i gamle dager så hadde ikke nettleserne denne beskyttelsen, og den har kommet da fordi at dette er en vanlig angrepsvei. Ja, det kan tenkes. Nei, jeg har ikke lyst til å besøke det. Men da har vi vel tatt alt. Da har vi altså lært at det er et domenenavn der. Vi kan angi port, vi kan angi brukernavn, vi kan angi sti på filsystemet. Det eneste vi ikke har tullet med, det er protokollen eller skjemaet. Den vanligste vi kjenner til er selvfølgelig HTTPS, som betyr at det er kryptert HTTP. Er det secure da? Jo da, S-en står for secure, men secure betyr at det er kryptert. Og så er spørsmålet, så er det mange forskjellige teknologier for å kryptere, men greit nok.
Det kunne stått FTP, som vi skal lære om senere i kurset. Poenget er bare at en URL, den er altså ikke bare en referanse til HTTP, men det kan være andre ting. Så URL er et eget begrep, uavhengig av HTTP-protokollen. Det kan det ikke stå, fordi at det er dokumentformatet. Men det kunne for eksempel stått SMTP. Vanligvis så ville du ikke brukt det, men det er altså en referanse til e-postprotokollen. Det som dere kan se er SCP, som er en referanse til Secure Copy, eller egentlig SSH da, en wrapper rundt SSH. Men i enten så er det HTTP eller HTTPS som vi skal holde på med her. Så S-en, den gir oss altså en kryptert forbindelse, og gjennom den krypterte forbindelsen så prater vi vanlig HTTP. Ok, got it? Så det. Når vi henger på den S-en så betyr det vanligvis at vi får en tunnel som er sikker, men inni den tunnelen så skjer den vanlige kommunikasjonen. Så når vi lærer HTTP nå, så er det det som blir pratet, men nettleseren setter først opp en sikker forbindelse til serveren før den begynner å snakke HTTP. Ja. Men det her er innmari sånne grunnleggende ting, og jeg synes jo det her med den brukernavnet er den artigste, men mye nyttig. Nei, brukernavnet er hvis du faktisk skal inn på en server som er beskyttet med brukernavn og passord, så er det hvis, for da slipper du å huske brukernavnet ditt, for det er i adressen. Men du må huske passordet. Men det er litt sånn som i Putty, hvor vi lagde en session hvor vi lagret brukernavnet vårt, så er det for å spare oss, for rett og slett sende en lenke til noen, så de slipper å huske brukernavnet, for det er i adressen. Funker den på FTP også, eller? Funker. Ja. Så hvis, det er en, hvis du vet at det er en bruker uten passord, så kan du sende en sånn lenke. Funker som bare det. Ok, så det vi ikke bruker mye tid på her er MIME. Men dere må vite at det finnes. Vi kommer tilbake til det senere når vi holder på med e-post. Jep, det her er en gammel standard. Så nå spørs det, når skal vi ha jubileum? Men her var beskrevet i 89 HTTP og HTML første gangen. Men så kom det jo i selve internett i 93, men den versjonen som vi bruker nå, den er fra 1999, står der. Det husker jeg aldri, altså. Men det er sånn som det er greit å vite at det er gammelt. Altså, vi begynner snart å nærme oss 20 år på det her, som er den grunnleggende protokollen. HTML, bare sånn som det er sagt, det er en standard som er i utvikling. Der kommer det nye ting hele tiden, nye fancy, artige ting. Det kunne vi prate masse om, men HTTP er relativt stabil. Så vi skal klikke inn på den der om et øyeblikk. Den består av to enkle ting. Av en request, forespørsel, og så da kommer det et svar eller en respons. Og vi skal vite om typene forespørsel som kan bli sendt. Og så er det svaret er bare av en type, men det kan ha forskjellig status. Det er ikke så veldig avansert, men det er på en måte sånn som vi skal kunne, da. Og det går an å kunne det her. Som det står her, det her er de tre vi skal kunne. Det er bare tre forespørseltyper vi skal kunne. Get og post og head. Det er tre til, er det det? Det er en som heter put, en som heter delete, og en som heter options, kanskje. Men det er de her tre vi må kunne. Det er ikke noe vits å kunne de andre. Så hva er de her før vi kommer tilbake til akkurat hvordan de er bygd opp? Get og head og post gjør alle sammen det samme. De henter ned en side. Men med head så henter du bare headerne, ikke selve siden. Så skal vi få den forskjell på get og post. Men head, hva er bruken for det da? Hvorfor skulle man ønske å hente ned metadata om en nettside, men ikke selve nettsiden? Hvorfor skulle man ha behov for det? Kan jeg analysere hvilke elementer som er på siden? Ja, men du er inne på noe. Du kan analysere, men ikke elementer på siden. Det klarer du ikke, for da må du se selve siden. Men hva er det du kan analysere? Hva er det du vet noe om når du vet metadataene? Hva er metadata da? Og det er data om data, så det er
datoen det ble lagd, filformatet, hvordan det er levert, hvordan tegnkoding det har, og en hel del masse andre ting. Hva kan vi bruke det der til? Skal vi se. Jo, det kan du gjøre, men de søkemotorene vil vanligvis også se hele siden. Hvis jeg tar en reload av den siden der, så går det ganske fort. Jeg ser den spinner litt, men det er ikke så veldig lang tid. Det er vel datoen som kanskje er trikset. Hvis du bruker head, så kan du sjekke om den siden du skal se på har endret seg siden sist. Hvis du går inn på en side, hva er det som faktisk skjer? Jo, nettleseren din, den laster ned siden og lagrer den på datamaskinen din, faktisk. Så den filen som du laster ned ligger i det som heter cache, eller mellomlager, som da vanligvis er plassert i det som heter temp-mappa, eller midlertidige filer. Der ligger det en kopi av nettsiden på din datamaskin. Hvis du går til den siden en gang til etterpå, så vil nettleseren si, åja, men jeg har en kopi av den, kanskje jeg kan bruke den jeg har lastet ned, så slipper jeg å bruke masse tid på å laste ned på nytt. Men for å kunne vite om det er greit, så må du jo vite om siden har endret seg. For hvis siden er oppdatert, så vil du gjerne ha siste utgave. Hvis ikke, så vil det jo gå årevis før du får den. Åja, du har besøkt den her for 3 år siden, du får ikke en ny utgave. Nei, men da kan du gjøre en head-forespørsel som altså er kjemperask. Se på datoen, eller cache-tags som er der, i-tags. Og så kan du si, åja, denne har ikke endret seg. Jeg viser den lokale kopien. Og nettsiden kommer opp på 10 millisekunder. Ellers så står det at datoen er nyere. Denne må jeg hente en gammel kopi, og det tar 5 sekunder hvis det er hjemmesiden til høyskolen. Hvis det er hjemmesiden til Facebook, så vet du at det går litt fortere. Men det er litt av poenget. Så head henter bare metadataene, og du bruker det for å sjekke om du trenger å hente en ny kopi. Så hva er forskjellen mellom get og post? Det er veldig liten, mens, ja, hva skal du si? De har 2 forskjellige oppgaver da. En get-forespørsel, den henter en side, men den skal ikke endre tilstanden på serveren. Du bare henter det. Men med post, da poster du, jeg får si det sånn, det er litt sånn for at dere skal klare å huske det, da poster du noe data til serveren, som gjør at serveren endrer tilstand, og så gir den deg et svar. Så hva er forskjellen her? Jo, hvis du for eksempel sender inn et skjema, legger inn en kommentar, poster et bilde på Instagram, ja, det var post igjen, så er det en post-forespørsel. Du sender noe data til serveren, og så sender den et svar tilbake. Og da kan jo svaret tilbake være så kjedelig som at kommentaren din er lagret, ikke sant? Det er ikke spesielt spennende. Men forskjellen er at du bruker post for å sende data, og på fint så sier man at forespørselen har en payload. Mens en get-forespørsel, den har ingen payload. Det er bare forespørselen som rett og slett beskriver hvilken side vil du se. Altså rett og slett URL-en. Ikke noe mer. Så get er URL, post er URL pluss data som du sender inn. Payload. Ellers så er det helt like. Men de har en vesensforskjell at en get-forespørsel skal ikke endre tilstanden til serveren. Det betyr at du skal ikke kunne slette data, endre data eller sånne ting med get. Get skal være trygt. Og det her er det mange som tar feil på. Og da skal jeg komme med et artig eksempel. Hvis du legger ut en lenke, som er sånn at når du klikker på lenka, så sletter du noe. Altså et klikk på en lenke, det er en get-forespørsel. Hvis du har en submit-knapp, eller at du må trykke på enter for kommentarfeltet, så blir det en post request. Hvis du trykker på en lenke for å slette noe, og Google finner den lenka, så vil Google, når den indekserer nettstedet ditt, slette innholdet ditt. For det Google gjør, er at den sender en get-forespørsel for å hente siden din. Det er for å beskytte seg mot sånne typer feil, at du skal alltid, når du lager en nettløsning, passe på at det er bare post-forespørsler som får lov til å endre tilstand. Jeg vet ikke om Ketil Danielsen prater om det her når han underviser om P og P-programmering, men det er ekstremt viktig.
For enhver søkemotor som indekserer nettstedet ditt, finner alle lenker, og den klikker på det. Det er faktisk det den gjør. Ok, da. Dere skjønner hva jeg mener. Og da hvis den lenka har den funksjonen at den kan slette ting eller opprette ting, så vil søkemotorene drive og herje med nettstedet ditt. Men de sender ikke post-forespørsler. Og så er det selvfølgelig noen av dere som tenker, ja, men det er jo bak passordbeskyttelse. Ja, som regel så er det bak det, og da vet jo ikke søkemotorene passordet ditt, så da er du beskyttet. Men tenk hvis du har en dum bruker som er på besøk. Ja, da gjenstår egentlig bare å beskrive hvordan de her forespørslene består, hvordan de er, og de er bare tekst. Så øverst så er det en tekstlinje som beskriver hva du skal ha tak i, og så kommer det noen metadata, altså noen headere. Og hvis du har en postforespørsel, så kommer det noe helt nederst der. Så nå skal jeg vise dere fra standarden, så det er litt kryptisk, og så skal jeg vise det i nettleseren etterpå, så det er litt mindre kryptisk. Så dette er et språk for å beskrive protokoller. Så en melding, om det nå er en forespørsel eller et svar, den består av en startlinje, og så den stjerna foran deg betyr at det kan være null eller flere av det som er her, en meldingsheader og så et linjeskift. Carriage return og line feed. Det betyr egentlig to linjeskift, et linjeskift for Unix og et linjeskift for Windows. Dere vil se den her rundt omkring. Og det er for at det skal være virke på begge operativsystem. De har da klart å finne ut at det var fornuftig å ha forskjellige linjeskift. De ble jo ikke enige da. Nå kommer Unix først, så kan vi jo si at de kunne holde seg til det. Og så kommer det en blank linje, og så kommer det en body. Så en get-forespørsel, den har bare det her oppe, og tom kropp. En post-forespørsel har det samme der oppe, og så har den noe der nede. For eksempel den kommentaren eller det bildet du sendte inn. Og for å klare å lage en forespørsel, så vil den første linjen være en request line. Hvis det er et svar eller respons, så er det en status line. Så den skråstreken der betyr eller. Så på en måte, så er, for dere som driver med litt programmering, så kan dere lese det her. Jo, en generisk melding, det er like en startlinje, 1 eller 0, 1 eller flere header-linjer. Så det kommer mange linjer innover. Blank linje, og så noe som kanskje er der. Og så må dere da sjekke ut, hva er startline? Jo, da kan du gå ned i definisjonen og se at jo, requestline eller statusline. Jeg må passe på at jeg ikke går tom for strøm. Driveren og blinker. Så da forsvinner lyden et lite øyeblikk for de som... Det kommer ikke noen spørsmål, men vi håper at det går bra, at de som ser opptak får det med seg. Så det vi skal gjøre nå er rett og slett å se hvordan det ser ut for en... Det der hopper vi over. Det er alle de headerne vi kan ha. Det er kanskje date som brukes mest, og så encoding. Hvordan sendes det? Hva slags tegnsett brukes? Jo da, vi bruker cache-kontroll og så videre, men som er lett å skjønne da. Så her har vi en request. Så er altså en beskrivelse. Først en request line, og den er veldig lett. Den kommer der nede, det ser dere jo. Og så kommer det en hel haug med headere. Generelle headere, som var de vi så i stad. Noen headere som er spesifikke for en request. Viktigste der er host. Ok? Og så entity headere som jeg faktisk ikke husker, men ikke sier den til noen. Så linjeskift, empty linje, og så den der nede. Så denne request linen, den består av en metode, og så SP, det står for space, altså et mellomrom. Og så er det en URL, rett og slett. Og så hvilken protokoll du har. HTTP-11 da, vanligvis. Og så et linjeskift. Og det her er... Du kan sitte og skrive det. Vi skal gjøre det etterpå. Du kan sitte og skrive det, men vi skal se i nettleseren at det går veldig bra. Og jukse der. Ja, get, head og post er de vi bruker. Her er alle de vi ikke bruker. Hva gjør put? Jo, i gamle dager så brukte du den til å laste en fil opp. Så du putter filer på serveren. Gjør ikke det lenger. Delete gjør det motsatte, den sletter den. Connect, da lar du forbindelse, options, aner ikke. For lar deg si, sannsynligvis finne ut hva slags innstillinger serveren har. Brukes ikke.
En respons, den har en statuslinje som forteller hvordan det gikk. Altså, gikk det her bra, dårlig, og så videre. Og så noe headere, for eksempel datoen. Og så selve innholdet. Og messagebodyen her, det er HTML-teksten. Så her kommer HTML-teksten som ren tekst. Sender du et bilde, så kommer bildet der. Siden det er en tekstprotokoll, så er det koda som hexkode. Så det kommer ikke binære data, det er en tekstprotokoll. Så hvordan ser den statuslinja ut? Jo, hvilken versjon er det vi prater? Et mellomrom, en statuskode, og så et mellomrom, og så bare en vennlig forklaring. De her protokollene er gjerne sånn at det er koder, og så litt forklaring. De kodene her kan dere faktisk. Når dere går til en nettside som ikke finnes, dere skriver feil adresse, hva får dere svar da? 404, not found. Det er fra protokollen direkte. Den koden dere aldri ser, det er 200, for det betyr at alt er OK. Og da vises jo bare siden, ikke sant? Er det noen av dere som har fått 403? Der, hva husker dere hva det betyr? Ja, access denied. Vanligvis betyr det at enten at du ikke har tilgang, eller at du har skrevet feil passord hvis du ble spurt om passordet. Ja, det har du, du har 401 som gjør omtrent det samme. Der husker jeg aldri. 300-kodene der, noen som husker hva de gjør? Nei, for de ser vi ikke. Men det er de som gir oss videresending. Det er sånn når jeg skrev dagblad.db.no, og så plutselig så stod det dagblad.no. Det er en videresending. En 300-kode. Og det er egentlig de vi har. 500-koden, er noen av dere som har sett det? Har dere fått 501 noen gang? Dere kommer til å få det i løpet av kurset når dere konfigurerer Apache. Det betyr at det er feil konfigurasjon på serveren. Så prøv å se at 500-kodene, det er når det er serveren som har gjort noe feil. Serveren oppfører seg feil av en eller annen grunn. 400-kodene, det er brukerfeil. Da er det vi som brukere som har gitt en feil adresse, for eksempel. Feil passord, who knows. Ja, og de 300-kodene er, som sagt, videresending i forskjellige former. Så 300, vi kan jo ta litt bare sånn den første gang. Så det er ingen av dere som kan 300-kodene. Litt, du kan det, ja, greit. Så 301 er den permanent videresending. Det betyr at den her ressursen, den nettsiden, den har faktisk for permanent flyttet seg en annen plass. Og da sier du samtidig at alle skal endre adressen. Så nettleseren får beskjed om at neste gang så skal du ikke bruke den gamle adressen, du skal bruke den nye. Så har du 302, som har blitt misbrukt, men som er egentlig en midlertidig videresending. Og der har de da klart, for å løse problemet, så har de opprettet to nye koder, 303 og 307 og så videre. Det som jeg vil at dere skal huske er at 301 er permanent, og de andre er varianter av midlertidig. 100-kodene da, det husker jeg ikke fort da. Dette er jo listet opp, det er bare HTTP, status codes, eller så kan du kose deg med den der. Det der er jo en lenke. Men du går inn og leser. Det er protokollbeskrivelsen, den er lang, men det går an å søke etter statuskoder og så videre, så får du det. Ja. Greit. Skal vi se hvor mye klokka... Se der, ja. Da skal vi ta en liten pause, og så stopper jeg opptaket, og så skal jeg spørre dere om noe. Men det var i hvert fall det vi rakk inntil videre nå. Nå har vi snakket om de protokollene. Skal vi se om vi rekker noe mer... etterpå.